jeg kjenner også din klarhet for fremtiden. Så ønsker jeg si litt mer om det vi kommer til brekt. Vi ber sammen med deg og for deg i denne messen. Elisabeth har i lang tid vært i åndelig veiledning for personen, og fått hjelp til en grundig overveielse av sitt kall til å avlegge varige løfter. Du som i sin tid tok henne opp i kirkens grunnfellesskap på mine vegne, og har fulgt henne siden, kan hun nå berette sin verdig til kirkens kall, og til kirkens samtykke til disse løftene. Ja, det er bekreftet. Måtte Herren vår Gud gi henne sin hjelp og velsignelse. Kjære Elisabeth, i det Nye Testamentet hører vi om enker og jomfru som tjente apostlene og menigheten. Jeg skulle gjerne ha sett at det var skrevet mer om disse, men vi vet at de finnes og at de hadde en viktig funksjon. De tolket sitt stand som et kall til å gi alt, som du gjør det ved din løfteavleggelse. Du sier i ord, som du selv har formulert på norsk. Måtte Gud motta denne gave som jeg ønsker å gi, alt jeg er og alt jeg har, alt det som er gitt meg til rådighet. For ditt videre liv er dette en entydig overskrift. For her er verken betingelser eller former. Om vi er ordensfolk, prester eller lekfolk, gjør dine ord inntrykk. Og vi ber generøst sammen med og for deg i dag. Og din viljestyrke har de som kjenner deg allerede lært og verdsatt. Med den stadfestelse Gud og kirken gir, blir vi til gudvide liv, til like til velsignelse som du håper, for dine nærmeste og for alle tro. Maria, som vi feirer i dag, levet og som selv enke, levet og kjente apostelen Johannes, og delte med ham den dypeste innsikt i Herrens liv, fra begynnelse til slutt. Og med oss, ord og hjerne, vil du dele din innsikt fra ditt liv, fortid og fremtid, belyst ut fra det kallet Gud har gitt. Så måtte Gud som har begynt til å gjerne gi deg, inspirere og bistå deg alle. Elisabeth, du er her i dag for å påkalle Guds velsignelse over din enkestand. En livssituasjon du riktig nok ikke har valgt selv, men som du likevel i kjærlighet har valgt å akseptere som svar på kallet fra den Gud som elsket deg først. La oss huske at i dåpens, konfirmasjonens og ekteskapens sakrament har ditt liv allerede vært konsekret eller viet til. Men i dag skal denne vielsen ta en ny form. En form som du ønsker å si ja til av egen fri vilje. Slik at ditt liv som enke i verden kan oppleve en ny fruktbarhet og bli til et tegn på håp og omvendelse. Alt til Guds navn. Så Maria vil du si ja til Guds nye kall i ditt liv. La det skje med meg som du har sagt.
Elisabeth, hva ønsker du at Kirken skal gjøre for deg? Jeg ber om Guds miskunn og Kirkens velsignelse til å leve resten av mitt liv som konsekrert enke. Ønsker du da å avlegge et løfte og fortsette å leve i enslig stand med kyskhet for å søke en stadig dypere helhet med Jesus Kristus? Ja, det vil jeg. Ønsker du også å leve ditt liv i enkelhet og i fattigdomsånd og alltid søke å være lydig mot Guds vilje? Ja, det vil jeg, med Guds hjelp. Og dere som er her i sted, vil dere love å hjelpe Elisabeth med deres form. La oss be til den allmektige Gud, ved hans sønn, vår Herre Jesus Kristus, og for vår forbønn av den samme Jomfru Maria og alle hellige, at Gud må sende sin ånd og sin kjærlighet til dem, som er utvalgt til oss og kreves til kreves. La oss be. Herren vår Gud, hvis kjærlighet for oss er evig, du manifesterer din styrke gjennom svakheten til dem som håper på deg, og du lar alle ting tjene dem til beste, som elsker deg. Se med godhet på din tjener Elisabeth, som ber Kirken om å akseptere sitt kall til å bli konsentrert som enkel. I sin enkestand ønsker hun å offre seg selv til dem. Send din ånd, så hun kan få kraft til å tjene Kirken med tro og mot, i håp og glede. I henne som enken i Sarepta, nåden til å stole på deg, selv når håpet og tilliten synes umulig. I henne som enken ut, alltid å være trofast og ærlig, mot sine medmennesker og dem som står henne.
I hennes liv som profeten Hanna, den lovte som skal til for å holde ut i bønn og årvåkenhet, slik at Herrens ankomst ikke går henne forbi. I henne som enken i møte med den urettferdige dommen, den standhaftighet, tålmodighet og utholdenhet, som må til overfor verdens tilkortkommelse mot svakhet. I henne som den fattige enken i tempelet, den nådde å kunne gi alt hun har til rådighet, av midler, av tid og krefter, selv om det til tider skulle synes lite. I henne som kvinne på påskemorgen, den nådde å være utbringelig for din kjærlighet og din seier over Gud, og dele med andre den kjærlighet du selv opplever og får fra deg. I henne nåden til å gjøre enken Maria, Guds mor, der hun står under korset til sitt forbilde. Ved å våge å gjøre Marias store kraft og mot til sitt. Ved å velge Guds vei og Guds vilje. Og ved å få fast på dette valg gjennom alle de prøvelser som måtte følge. Herre, hold din hånd over Elisabeth. Hun søker din hjelp. Fortsett å gi henne din kjærlighet og hjelp henne til å elske deg. Vær hennes trøst i sorg, hennes visdom i fortvilelsen, hennes beskyttelse i urettferdighet, hennes tålmodighet i motgang, hennes rikdom i nød, hennes føde i faste, og hennes botemiddel når sykdom og ulykke rammer. Vær du selv hennes ære, hennes glede og hele hennes ord. Hun har valgt deg over alle ting. Måtte hun finne alle ting med å eie din nærhet. Måtte hun gi deg ære og hellighet i handling og renhet i hjertet. Alt dette ber vi deg om med vår Herre Jesus Kristus, din Sønn, som lever og råder med deg til den hellige og hans enhet. En sann Gud fra evighet til Herre, velsign dette kors som er formet av hennes gifteliv, og som står både for frelsen i Kristus og kontinuiteten i hennes liv, som vier til Kristus. Alt dette ønsker hun nå å bygge videre. Velsign også denne ringen, som nå vil symbolisere hennes varige og faste tilknytning til deg, og det kjærlighetens bånd, og den dype indre fred hun opplever, som sin fremste motivasjon for å søke en økende nærhet til henne. Velsign i samme ånd denne hennes liv, og la den fortsatt være henne til glede, innsikt og inspirasjon til henne. La den være et utgangspunkt for videre studier, oppgaver og arbeid, både alene og sammen med andre troende i kirken. Takk.
Takk for alt. Jeg fikk lov til å være sammen med dere om dette. Takk for at du ville lese denne messen for meg og gi meg alle disse gode ord. Og sist, men ikke minst, takk til vår Herre for denne fabelaktige solskinnsdagen. Men jeg ville jo ikke ha kommet hit hvis det ikke hadde vært for den hjelpen, den assistansen, den veiledningen og alt annet jeg har mottatt. På mange måter veldig mye av deg som har hjulpet meg med å avklare et litt vanskelig kall, i og med at jeg ikke hadde noen å se etter med eksempler. Jeg hadde ikke noen å konsultere, noen å bruke som forbilder, og så videre. Og jeg holdt på å gi opp. Men så har det vært slik at vår Herre har gitt meg noen vennlige, men bestemte dytt i ryggen. Og til slutt så måtte jeg bare gi meg. Så takk, Gud, for at du også har vært her. Jeg tenker på en ting som ble antydet underveis i mange av de penene som vi nå har gjort alle sammen. Og det er at det å bli konsentrert enke, det er ikke noe man skal være. Tvert imot, og i høy grad, er det noe jeg skal gjøre. Det er lidelse til tjeneste, som det ble understreket. En utfordring. Og altså et kall. Men nå har jeg et kall til dere. Og en utfordring. Takket være biskop Bernt og du og dine fabelaktige medarbeidere, så er vi invitert til en mottakelse etterpå, alle sammen, oppe i menighetslokalet. Så jeg utfordrer dere nå til å gå turen mot dit og være med meg i min store glede.